Nu du finner teipa i bøyene i Nya Testamentet. Og du huksar at det her, at det blir til. Skal jeg vise der at Guds ord tåsar lyk om de bæge. Johannes brev sier til at om du ikke elskar brøver din, om du hatar brøver din, så det enda myskene. Og her er av kjenner vi Guds bøten og myrskursins bøten, du varst da. Nekka så som stendet da. At Guds bøten elskar på en annan. Hvis du ikke elskar din brøver, så det ikke Guds bøten. Tog er det så rattelig avgjørende. Tog er det et bå. Tog er det et bå at du skal elska. Og hvordan så vi tog bånen som Gud gjør at kvinner ikke skulle slippe fra lære eller tilrenner seg myndelag i mannen. Hva er møgnøtene etter tjonabanden? Hvordan vi tog? Ja, men her stender 4:14. 4:38. At hvis du ikke kan virkjenne dette bøy her, at det er bøy fra herren, så er du først ikke andalir eller profeter. Det har hatt et avgjørende punkt. Stendet du ikke hatt det pregg vi her, så er du ikke andalir og ikke profeter. Kan du ikke nikka til at her og sige at det Guds ord er vel akta at her, så er du ikke andalir og du er ikke profeter. Du er sviga profeter. På Guds ord sier det. Og elskar du ikke brøver du, så er det ikke et ljøsens baden, du er enda myskren. Sørst du? Så at det er ikke en mistøying, det kan ikke være på, det må være okkur anna. Nå at det er på. The commandment of the Lord. 4:14. 6:32. Hikk i King James. Det sier hinn av Bibelen av røsene. Hvis det skulle komme an på det kommer det sånn ikke. Til du kan flyggvann lukka minst hva det sier. King James sier det på, så er det på. Ja. Tvei avgjørende på. Kærløksbøy er avgjørende, du er en kristen i behøver. Og han den her, hatt ikke bare en forskrift, jeg har kallet det en forskrift, at det er det eneste, og i Nya Testamentet, som er kallet et bå. At det ikke bare en forskrift, at det er en bå, ikke til Paulus, men til Herren, og i Nya Testamentet. Og skal det være en sannere profeter, og av sånne andaliger, etter Guds malestotje, så bæst du at det bor i her, og vil halda det. Er du her, så er det sånn andaligur, og en Guds profeter. På en framanna. Og at det er ikke mot egna hoa rensel. Jeg taler det kun hitjen år, som er samsværande vita som skrivas stendur. Hadde i blotjen. Jeg vet det så sjálfur. Nå vet jeg titta som har fortalt det om det. Enda en affær. Duppe.